ei bare et minne, men en historie skrevet i sten. De roper med sin totale stillhet. Har dere glemt oss? Vet dere ikke hvem vi er? Det var vi som reddet landet fra den svenske hær. Kom nærmere og lytt, vi har en historie du sent vil glemme, om den gangen Glommalinjen lot svenskene temme. Da Norge gikk inn i union med Sverige i 1814, ble en flere hundre år lang strid lagt død. Sammen med vår tidligere erkefiende skulle vi nå bygge landet opp igjen. Ved Trangen i Åsnes finner vi i dag minnesmerkene over de som var med på å sikre landet fred. De skal sørge for at vi aldri glemmer hva som skjedde her inne i skogene ved grensen mot Sverige. Ja, nå står vi ved dreierstuben i Trangen, de restene som da er nede i jorda. Og denne stuben var da en meter høy, og kaptein Dreyer, han gikk opp på denne stuben da 3. divisjon rykket inn på i bajonettangrepet. Kom igjen! Ferdig! On! Fyr! Området er fredet, og det er også tatt hensyn til det under skogsdriften utenom gjerdet, slik at det skal være så naturlig som det var den tida. Og faktum er at det hele slagområdet på 1 kilometer fra denne plassen og så utover, det er likt i dag som det var i 1808. Elverum har i dag 3 festningsverk som er fullt synlige. Grindalskansen, Terningenskanse og Kristianfjell festning. Terningenskanse ble i 1855 solgt til Siri Brun. I 1892 ble det solgt videre til Knut Rismyr, før Elverum kommune endelig overtok skansen i 1968. Allerede året etter begynte et omfattende restaureringsarbeid. Området som da var gjengrodd, ble ryddet. Kruttkammeret ble restaurert sammen med hovedporten, og grunnmurene til husene ble bygd opp igjen. Skansen er fremdeles i dag i god stand, noe som ikke er så unaturlig, da den er lite besøkt. Hvis du ikke er lokalkjent, er den vanskelig å finne, for det finnes ingen form for skilting. Grindalskansen, som ligger på Glommas vestside, like ved Grindalen gård, består i dag av noen enkle jordvoller med gangbroer som binder det hele sammen. Den fulgte med på salget da Siri Brun kjøpte Terningens skanse i 1855. Den er godt merket, men likevel anonym. Det virker nesten som om mangelen på historie rundt skansen også gir mangel på interesse. Men det jobbes i dag for å finne ut mer om Grindalens skanse, eller Elverums skanse, som noen mener var det opprinnelige navnet. I et skjøte datert 17. august 1930 overdrar Inger Jonsen eiendommen med gårds nummer 12 og bruks nummer 2 til Elverum leir for 30 øre. Eiendommen bar navnet Kristianfjell festning. 4 år senere bevilger formannskapet i Elverum 500 kroner for å starte restaureringen av det da sammenraste festningsverket. I dag er det flere som jobber for å bevare festningen, og enkelte ting har kommet på plass, som en kopi av hovedporten, kanoner og vaktstue. Men likevel er store deler av festningen et sørgelig syn. Ja, jeg er nå ved nordre grunnmur til brakka i retrasjementet her på Kristianfjell. Og som vi ser, så begynner den å bli dårlig nå. Her kan vi se det bule ut, og det er vel bare et tidsspørsmål når denne reiser sin vei. Går vi rundt hjørnet, så ser vi at det allerede har begynt. Det er lite trolig at Elverum hadde eksistert hvis vi ikke hadde hatt festningsverkene. Det elverumske leir, eller kort og godt leire, er navnet på den bebyggelsen som ligger nord for kirken. Det var her på utsiden av festningsverket soldater og offiserer fikk tillatelse til å bygge seg hytter og kornløkker, som igjen dannet grunnlaget for det Elverum vi ser i dag. Thank you.
Kongsvinger festning i dag et levende museum. Festningens murer og bygninger står i dag som det har gjort gjennom århundrer. Området godt vedlikeholdt, og det ruver majestetisk over byen som har fått sitt navn etter festningen. Dagens aktivitet på Kongsvinger festning den består i Akershus Heimevernsdistrikts distriktsstab, som består av 39 personer med sivil og militært ansatte. De har ansvaret for å drive all treningsvirksomhet i Akershus Heimevernsdistrikt, som er relativt stort. I tillegg så har vi en befalsskole her, Heimevernets utskrevne befalskurs, som utdanner altså befal da, til utskrevet befal til Heimevernets oppsetninger. Vi utdanner ca. 100-150 elever i året, og det er klart at de skaper et veldig ungt og fint miljø på Kongsvinger festning. I tillegg til den militære aktiviteten så har vi også et festningsmuseum ved Kongsvinger festning, Kongsvinger festningsmuseum. Dette er egentlig en filial av Forsvarsmuseet på Akershus. Jeg tror at Kongsvinger festning vil bestå til evig tid. Jeg er også styrket i min tro på det når Kongsvinger festning nå er en av 10 nasjonale festningsverk i Norge, som jeg vil være ganske trygg på, vil medføre at man vil få vedlikeholdsmidler også til å ivareta festningsverket som sådan. Men det er også et håp selvfølgelig at man kan drive virksomhet her, sånn at man kan ha en levende festning. Gjennom flere hundre år kjempet tapre soldater for retten til et fritt land. En frihet vi i dag tar som en selvfølge. Under trange kår bygde de opp et forsvarsverk for å motstå det svenske presset. I dag er mye av det borte og glemt. Kongsvinger festning vil kanskje stå til evig tid og minne oss om hva denne friheten har kostet.